brødre og søstre, kristne og ikke kristne. I dag tenkte jeg å snakke om depresjon. Depresjon, angst, og hva det, og hvor det oppstår, det vei ut av det, og hvordan Gud ser på det, og hvordan vi ser på det som mennesker, og kunnskapen i verden som gir oss forståelse på det. Dette veldig viktige ting, slik at vi kan forstå, og vi kan komme oss ut av det. Fordi det en mørk sted som Gud vil ikke at vi skal være der. Gud lys, og han vil at vi skal være på en lyse sted, og vi skal være glad, og fullt av fred, og fri, og glede oss masse for den livet, den gåva som Gud har gitt til oss, så vi kan glede oss over livet. Amen. Så, nå skal vi først formulere for å vite hva egentlig depresjon og angst Så det noe som vi må forstå hvordan verden formulerer det, hvordan folk har forståelse om disse tingene, hvordan folk forstår disse tingene, og så hva så løgn i dette der, og sannhet inn. Det jeg mener løgn og sannhet, det sånn at du kan på en måte kanskje tro at du har noe, det løgn, fordi kanskje du har ikke det, men du kan så sterkt tro at du har det, og du kan begynne å oppleve det, og kjenne det på deg og på kroppen din og sånne ting, og hva du egentlig, hva som foregår, for det veldig liksom slik som psykologer og alle slags de forklarer, de har formuler om det. Hvordan at man nedstemt, at man har negative tanker, at man har dit og man har dat, og føler seg veldig, veldig nedtrykt. Men også, det greit. Da kan folk føle det. Men hvorfor de føler det, hva det kommer ifra, hva det kommer den mørke stemningen som på en måte skaper den situasjonen. Det vi må finne ut, og så videre må vi forstå at det vei ut av det. Det vei ut av det. Men før jeg begynner med disse formuleringer, vil jeg også si, fordi som kristen, jeg tror veldig på, og jeg tror på det Gud sier til oss. Jeg tror på når han forklarer hvordan han har skapt oss, og hva vi består av, og hva vi kan gjøre, og hva vi kan strekke oss til. Det når han sier det, da vet han at vi kan gjøre det. Så, han har skapt oss med sjel, og med ånd, og med kropp. Vi har 3 deler i oss. Kroppen egentlig den fysiske delen. Det den delen som oppfatter verden. Den delen som hjernen våre, den som kan analysere, men tankene våre og forståelse våre, det inni sjela vår, og den åndelig. Og den ikke noe fysisk dimensjon. Det derfor mange ganger vi kan se oss over på en måte og si, hva du tenker på? Og snakke med oss selv. Så det på en måte at vi kan se det på grunn av vi kropp, ånd og sjel. Så når vi forstår disse grunnleggende tingene og måter på Gud har skapt oss, vi kan også på en måte bli løst for mange misforståelse, tanker som på en måte tvinger oss i forskjellige andre retninger enn det vi egentlig skapt til å være. Så kroppen vår, den ofte kan si, hvis man har negative tanker, man kan kjenne det på kroppen. Man kan kjenne at kroppen, at man kan kjenne liksom litt visne føttene, og litt sånn, man føler seg litt nedstemt, fordi tankene ikke lysets tanker, men det mørke tanker, det negative tanker. Alle negative tanker egentlig mørke tanker, fordi de gir ikke noe godt til noen mennesker. Så derfor, vi må ikke ha det. Det betyr ikke at vi treffer ikke saker i denne verden, vi treffer masse ting som taler inn til oss, og når vi ser på disse tingene, behøver ikke noen si til oss noe, vi analyserer, men når hjernen vår i den verden analyserer det, det veldig viktig hva du har på innsida, hvordan din datamaskin stemt, om den formulert rett, og den kalibrert
til å funke sånn som det skal, eller den blir kastet fra alt man møter, og man blir enig med alt, og man blir liksom enig i alt. Og da til slutt man vet ikke hva man enig om i noen tid. Dette kalles det, og man kan, i det mener så jeg snakker nå, det kalles på en måte, og du kunne skille hva som sant, og hva som løgn. Fordi det finnes det tanker så du kan regne det som sannhet i ditt liv, men det løgnes tanke, og det finnes det også sannhet som det setter deg fri. Det Guds tanke, lysets tanke, Jesus lyset, og han har, nå prøver jeg å vise dere at det som Gud snakker til oss, det ikke noe religiøst. Dette liv for oss, og dette visdom, og dette forståelse, og dette kraft, og dette mye mer, så jeg kan ikke forklare det med ord. Så det liv, det rett og slett det liv fra himmelen. Så det så det veldig viktig at vi ikke gjør alt så det, fordi vi oppvokst i en sånn samfunn som liksom disse religiøse, og jeg ikke religiøs, og jeg sånn, og jeg sånn. Ok, tingen det at Kyrken den som formidler Guds ord. Og vi alle folk, hvis vi tar det imot, og vi forstår det, og henvender det til oss og til livet vårt, ikke å være religiøs, og være så tørre som mulig, men vi henvender det i livet vårt, og på grunn av vi kropp og sjel og ånd, det kommer å gå bra med oss som bare det. Vi kommer til å bli glad, og vi kommer til å bli skikkelig oppstand. Ikke nedstand, men oppstand. Men når vi benekter det, og vi tenker, ignorerer alt så hjertet vårt, det vil si sjela og ånden vår, vi ignorerer dette der, og vi bare tror, sånn som at vi har bare biologiske, kjemiske prosesser, og ingenting mer, vi har problem. Og vi forvirret, mange ting greier ikke å forklare, og mange ting. Og når noen nedstamm og har det vanskelig, fordi han traff en situasjon, og han analyserte med sitt hjerne, og så begynner å prate om det, og den på en måte kommer inn i han, og han litt forvirret, og vet ikke hva skal tenke, og prøver å søke på internett eller overalt, for å finne ut hvordan man skal tenke, eller det vil si, hva grunnlag man skal ha for dette spørsmålet som dukket opp i livet hans. Ikke sant? Det det. Og så man begynner å tenke, men når man har den svaret fra himmelen, det vil si Guds ord, og man har også den fysiske delen, det som også Gud har skapt, man kan ikke benekte det, det som Gud har skapt, det fysiske delen, og det åndelige delen, det på en måte, du får en komplekt bilde i deg selv, og da går ikke du liksom, når du blir nedstemt, og første tingen du gjør å ta en pil. For hva som skjer når du tar en pil? Altså, uansett hva det om det narkotika eller sånn, det ofte folk tar narkotika fordi de føler seg nedstemt, og de vil så gjerne rømme fra den verden. Og blir sånn, liksom i en plass. Og derfor de gjør disse tingene. Og det ikke noe annet. Fordi alle ønsker å være lykkelig. Alle ønsker å være glade. Alle ønsker å være oppstemt og ikke nedstemt. Men hva så veien til det? Det det som spørsmålet. Så, derfor, når vi tror at det kun via noen fysiske prosesser, og sånn mener kjemisk, biologisk prosesser, fordi kroppen vår består av masse biologisk, kjemisk prosesser, så det vi gjør, vi tar en pille, fordi hvis du har et eller annet, du kjenner deg nedstemt, så tenker det noe med hjernen min, og da må jeg ta den pillen, og da kommer det til å gå så bra med meg, jeg kommer til å bli helt bedøvet, jeg kommer til å bli helt vekk, eller sånn. Eller kanskje kan jeg drikke meg fulle, og da bare kjenne på at jeg har liksom glemt alt sammen. Sant? Men liksom, hva det gir deg meg, det sånn at du får ikke, du bare kanskje 5-6 timer eller noe sånt, og etter det så våkner du igjen, og så facer du igjen samme tingen om igjen. Og da lurer du på, blir ikke det stopp på det? Ja, amen, det blir stopp på det, fordi det finnes det vei som Gud har forberedt, og det finnes det frelse, og det finnes det frigjøring, og det finnes det
allt helbredelse och allt som Gud har gjort för oss i Jesus Kristus, det finns det där. Men vi ska snacka lite så att vi kan förstå dessa tingarna, vad egentligen så föregår. Så, dessa formuleringarna som är medicinsk, som är sann, som är det, jag säger inte det är rätt eller sant, men alla dessa tingarna, de har upphav i något annat. Och till och med de som både psykologer och sånt, de kan förklara där är någonting, och så, men de kan ge det en pille eller bara säga till, jag säger inte det är något fel. Formuleringar finns, många formler för allt finns det 10 steg till vara lika, 10 steg till dit och 10 steg till depression, allt möjligt. Men tingarna där, att vi må förstå att vi består av 3 ting, vi människor, och vi må förstå orsaken till det, och vi må också förstå där är hopp, vi må också tro, och vi må också veta att Gud har gjort allt för oss för att vi kan bli frälst. För det att bli frälst, det är en del till att vara fri från dessa tingarna. Och så Jesus säger, jag ska läsa lite bara för att Jesus var väldigt visdomsman. Han var Gud och 100% människa. Och han snackade till oss väldigt förståeligt. Och jag vill läsa till dere så dere kanske kan han säga här. Så vi läser, vi går till Lukas evangeliet kapitel 6. Och då ska vi läsa från vers 46. Kapitel 6, Lukas, vers 46. Så säger Jesus: varför kallar dere mig Herre, Herre, och gör icke det jag säger? Den som kommer till mig och hör mina ord och gör det de säger, dessa ord säger, jag ska visa dere vem han liknar på. Han liknar ett människa som skulle bygga ett hus och som gravde djupt i grundmuren på ett fjäll. Där kom han la grundmuren på en fjäll. Där kom flommen, bröt älven mot huset, men kunde icke råka det fordi den var gott byggt. Men den som hörar och icke gör efter det liknar ett människa som byggde huset på backen utan grundmur. Da älven bröt mot huset fall den samman med en gång och blev fullständigt ödelagt. Alltså, det som Jesus vill fortälla här är att vi människor, vad säger vi, är hus. Vår hus är vår kropp. Sant? Och vi bygger huset på en fundament, en grundig fjäll fundament. Vi bygger fundamentet på en fjäll, skickligt stark, ingenting kan råka det. Eller bygger du på sand, där som är fundamentet är lite dåligt. Fundament är i vår tillfälle, när vi snackar om, fundament är, det är våra frälse är en fundament. Det som Gud säger till oss, det är en fundament. När vi vet att när Gud frälser oss och vi blir rättfärdiggjort och vi kommit in i hans rike, det är en fundament som vi vet vem vi är i han, och vi har hopp och vi har tro. Och när du har hopp och tro, det är helt fantastiskt, för du har hopp. Det är inte sant, världens hopp är hopp, morgon ska gå till butiken, men det är en hopp för framtiden, en hopp långt framtiden, en hopp för evigheten. Och du har tro, och troen det blir byggt utifrån den och förstå vad Gud säger till dig, och mer tro bygges. Och då är det inte sant att när kommer vind och storm, för det vill säga att ser att i bägge tillfällen, både den huset som är byggt på god fundament och på fjäll, och den som är byggt på sand, bägge två upplevt storm. Det vill säga att alla människor upplever storm. Men också kunde du ta det? Alltså, kunde du ta det? Kunde din inre människa är förberedd för det? Vad fundament du har på den inre människa? Det så täller väldigt. Så, när Jesus snackar att vi har
at hvis vi har den fundamenten, vi hører hans ord. Hvorfor ikke dere hører på mitt ord? Hvis du hører på hans ord, og du tror på dem, fundamenten der. Hvis du ikke, og du gjør det, det vil si, du tror sier Herren med meg, jeg vet at han sier at alt makter i han som gjør meg sterk, det ingenting som kan komme mot meg, fordi Gud har sagt at når han med meg, hvem som skal være mot deg? Det fundament. Og når du bare sitter og sier, jeg vet ikke, og sånt, det så forferdelig, det kom dit, og sånt, og du har ingenting å støtte deg til. Du har ingenting, og i tillegg så kommer det masse andre ting, og masse, hvis du nedstam, og du føler deg dårlig, og kommer folk og begynner å si, eller du går til lege og sånne ting, og han ser og sier, ja, du det, du sånn, du kan få den pillen, du kan få dit, og du kan få det, og du kan, sånn, og ok, du har sånne, du har den sykdommen, du har liksom deprimert, eller du har angst, og du har det, han stampler deg allerede, du har stamplet deg selv, og plutselig alle folk stampler deg at du er en deprimert person. Jeg snakker nå ikke at det skjer med en dag, det skjer over tid. Og da plutselig, du begynner å se deg selv på den måten så det blir målt, den bildet for deg. I stedet for at du kan se deg hvem du i Jesus Kristus, og hva Jesus har gjort for deg. Og så, det ikke å være religiøs, folkens. Det ikke å være religiøs. Det å være helt og ha sannheten innenfor deg, slik at hver en informasjon du tar fra den verden gjennom ditt hjerne, som også går videre til ditt sjel, dine tanker, dine følelser, din alt forståelse som du kan bygge. Så du tar det imot, og hvis du regner, du har ingen, din datasystem har ingenting å formulere dette der, det blir en kaos inne. Så kommer ditt og datt og sånn, og man blir veldig forvirret. Og så man lurer på hva så egentlig. Jeg har møtt mange mennesker som bare, de egentlig skriker etter sannhet. De skriker etter å vite hva egentlig sant, hva de skal regne som sant, eller hva skal ikke regne som sant, ikke sant? De sier ikke det direkte, men det det de skriker etter å vite det, fordi de er forvirret, fordi i den verden fullt av informasjon, og internett fullt av alt mulige ting, og masse meninger, og masse ting, og saker, og du i tillegg møter i livet de masse forskjellige ting, og du lurer på hvordan skal du håndtere det, og du lurer på hvordan skal jeg ta imot disse tingene, og hva jeg kan ta imot, og hva jeg kan ikke ta imot. Man blir veldig forvirret. Så disse tingene veldig viktig at vi forstår det Jesus sier det. At vi må ha grunnlag. Så det ting som skjer i livet vårt, så også mange forskjellige. Noen har opplevd akle ting, noen har opplevd veldig akle ting, noen har opplevd alle. Livet ikke dans på rosa, så alle opplever hele tiden saker og ting. Så når du, det vil si det storm, så når du går og du begynner å ta, du ser disse tingene, du analyserer det, og så hvis ikke du har håp, og hvis ikke du har fundament inne, du blir nedstemt, og det føles at du håpløst. Du bare føler seg du mister kontrollen, og når ikke du har håp i tillegg, det en stor uvitenhet i fremtiden, og du bare lurer på hva som skjer. Hva det helt forferdelig, og det ditt, gi meg en pille, eller gi meg og drikke meg fulle. Jeg gidder ikke. Så det som skjer. Men når du det, så skjer ting og tang, og du bare sier, ok, herre, dette ser vi, dette fikser du, jeg har håp, jeg vet at jeg skal til himmelen, jeg vet at det, så jeg bekymrer meg ingenting, for bekymring, det også en urolighet. For eksempel, hvis dere leser om angst, det står på nettet, det veldig mye urolighet og frykt. Og da finnes det masse, det skal vi gå nå videre til det, men det disse tingene som på en måte skaper urolighet, det usynlige ting, folk ser ikke det. Eneste, de kan bare si, han der personen han nå, han har litt angst, han litt sånn. Ja, og så, men dette som de har stamplet, dette ordet som blitt sagt, det på en måte bare et ord, som på en måte folk snakker med, der inne det mange ting. Så det vi skal gjøre, vi skal
på en måte pakke ut dette der, for å forstå liksom hva som grunnene til disse tingene, hvordan det oppstår, og fra hva slags situasjoner, hvordan vi kan håndtere dem, og hvordan vi kan bli fri fra disse tingene. Fordi det finnes det frihet, det finnes det en glede. Jeg kan ikke gi til dere det. Jesus allerede gitt det. Fordi på korset, han tok våre plager, våre plager, han tok det. Han tok våre sykdommer, og i hans år vi fått legedom. Han allerede gjort det. Dersom du tror på han, og du tar imot han i dag, du kommer bli frelst, og frelsen inkluderer disse tingene her. Og mye mer enn det. Dette også under disse tingene masse. Men det han tok våre plager, han tok våre sykdommer, i hans år vi fått legedom. Gud øste over han disse tingene slik at du trenger ikke å bære det. Så i dag, det jeg vil fortelle deg, du skal ikke bære dem i Jesu navn. Du skal bare gå fri, fordi Jesus betalte. Tro det, ta imot det, og frelsen din i Jesu navn. Amen. Nå vil jeg også be for deg som ikke kristne, og de hører på, og de vil ta imot den evige livet, de vil ha den evige håpet, de vil ha tro, og de vil komme inn til Jesus og ta imot den verket som han har gjort på korset, fordi han på korset betalte våre synder. Syndene dødsplager, og det fordi det Adam førte menneskene inn i synd, og via Adams etterkommere, og så vi ble alle sammen syndere i håp, og syndens lønn til slutt døden. Og det også døden en av grunnene, eller det hovedgrunnen til alt frykt. Fordi da finnes det mange andre små frykter, men grunnen til alt dette der, det døden. Og fordi det frykten av døden. Og derfor, fordi den inntar til slutt når synden skal få sin lønn. Men Jesus, Kristus, Guds sønn på korset, han betalte av dette der. Han tok på seg vår synd, han tok våre plager, han tok våre sykdommer, og i hans sår vi fått legedom på alle måter, legedom for din sjel, legedom for din kropp, og din ånd i Jesu Kristi navn blir født på nytt. Dette Jesus gjør på korset. Så dersom du vil ha den gåva som gåva fra himmelen, det koster ingenting. Du kan ikke komme og ta det gjennom test og bli så flinke at liksom du skal gjøre deg til å være så flinke kristen før du skal ta imot. Nei, akkurat sånn som du nå i dag. Ta imot Jesus og bli frelst i Jesu navn. Amen. Så, den som hører, strekk handen din og be Herren om frelse. Og bekjenne det, og frelsen din. Han vil gi det til deg. Han ønsker å frelse deg. Han allerede gitt frelsen til deg, men du må ta imot. Og måten på du tar imot, du bekjenner, og du blir enig med han. Om du ikke forstår helt 100%, det spiller ingen rolle. Gud kommer til å åpenbare, kommer til å åpne for deg alt som du må forstå. Men det som det viktigste nå, det å ta imot han, og bli frelst, og bli satt fri av alt av depresjoner og angster og alt som finnes, og så plager deg. Fordi det står at han tok dine plager. Han tok mine plager. Han tok det på korset. Når han tok det, da trenger ikke du bære dem. Bli enig med han. Du trenger ikke å bære det. Og sier Jesus, jeg kaster dette der så du tok det på korset. Der så det hører til. Jeg skal ikke bære noen ting. Amen. Så, be med meg. Far, jeg kommer til deg. Tilgi meg alle disse syndene som gjør, jeg vil ikke ha denne synden i Jesu navn. Jeg tar imot deg, Jesus. Jeg tar imot deg, og jeg tar imot den verket som du gjør. Du tok min synd, far. Den som var før, den som nå, den som også skal komme. Du tok alt sammen på korset, og jeg trenger ikke å bære det. Halleluja. Takk, Jesus. Takk for det du har gjort. Jeg tror, far, jeg tror på det du har gjort. Jeg tror, Jesus, på at du ble oppreist den 3. dagen for min rettferdiggjørelse. Fra nå av, jeg har ikke synder lange når jeg har bekjent det. Jeg rettferdig. Jeg frelst. Jeg himmelen verdig. Og tusen takk for frelsen, fordi den stor, far. Jeg takker deg at du setter meg fri fra alt slags plageri, og fordi du har tatt det på korset, og du har betalt det. Jeg vil ikke ha det. Amen. Jeg
vill ha kun deg, Jesus. Fyll meg, fyll meg, fyll meg. Amen. Takk, Jesus. Amen. Det är fantastiskt att bli frälst. Och det att bli frälst, det är enorm glädje. Mer än det. Det är liv. Det är det. Och det som Jesus säger till oss, det är liv. Liv och liv. Och därför att bli frälst, det är inte att bli religiös och bekänna sig till religion. Det är att ge sig till Jesus, till Gud, skaparen av allt sinnligt, av allt osynligt som finns. Fordi han som er skapt av, men han tvinger ikke deg, fordi han er ikke deg frivillig. Du bestemmer selv, jeg bare formidler det, om du er enig, du er hans sitt, og han er din. Amen. Woohoo!